bassisten vår som har lagt den. Hva sier du? Bassisten vår som har lagt den. Ja. Ja. Er det lyd i han? Det er lyd i han, men det er ikke ekte tape her. Nei, ok. Det er så morsomt. Men vi har en kompis som har en ekte en. Ja, ok. Ja, okay. Jeg løger på deg da, vet du. Ja. Og her er trommelsen som holder til. Ja. Ja, det er kjempebra. Så bra. Har vi ikke lyd i den siden? Nei, det var ikke lyd der. Jo, det var litt. Ja, den har jeg på platen.